Tror du ikke det, sånn som du da, som er liksom, du må jo være den første somaliske kvinnen som i hvert fall driver med stand-up, uten at jeg skal, jeg vet ikke om det var noe storhet på 90-tallet som ikke jeg har fått med. Riktig. Men det må jo være, hvis, jeg kan i hvert fall se for meg hvis det er noen 14 år gamle, altså hva det måtte være da, unge somaliske jenter som ser deg på scenen nå, liksom du forteller din historie, det må jo være liksom utrolig bra for de da, liksom ha det, og ok, det her er mulig. Man snakker liksom om at man er avhengig av å se, altså i hvert fall se folk som ikke nødvendigvis ligner på seg selv, men kanskje er noe lignende seg selv på TV eller i medier, liksom for å kunne innse at man kan gjøre bra ting da. Så det må liksom være jævlig kult for deg at du liksom er i den posisjonen nå som kanskje Hassan var for deg da. Ja, det er ganske surrealistisk å tenke på faktisk, men jeg er jo enig veldig i det du sier. Folk snakker om representasjon på TV og hvor viktig det er, og jeg er veldig enig at det er viktig. Fordi at hvis man ikke ser noen som ser seg selv på TV, så betyr ikke det at man aldri kommer til å komme seg dit. Det betyr bare at det krever så ekstremt mye mer energi, og til og med komme frem til den drømmen om å kunne gjøre det. Ja. For det må du komme frem til helt på egen hånd. Det er ingen som hjelper deg på veien, det er ingen du ser, så det bare krever så veldig mye mer drivkraft. Egentlig mer drivkraft enn hva du trenger for å drive med tingen. Ja. Det er sånn, det krever alt for mye forarbeid i forhold til hvor mye arbeid som faktisk trengs, bare for å komme seg til startstreken. Og når du først er på startstreken, da krever det ikke så mye, men da er du allerede utslett. Fordi du står på linje med alle andre, og det er bare sånn, vi har nettopp startet, du bare, jeg har brukt årevis på å komme meg hit. Du har nettopp startet, og du har all av energien. Og derfor er det viktig å se seg selv på TV, tenker jeg da, sånn at folk som har de ambisjonene jeg har, ikke trenger å bruke like mye krefter som jeg brukte, bare på å komme seg til startstreken. Jeg var sliten før jeg startet, på en måte. Og jeg håper at ved at jeg gjør de tingene jeg gjør, og at jeg kaller meg selv somalier i det offentlige rom, fordi noen ganger når jeg selv, kaller meg selv somalier, så er folk sånn, ja, men du er jo norsk. Og prøver å si det som en positiv ting. Og jeg bare, jeg er begge deler. Så jeg setter pris på at du mener at jeg er norsk. Men det jeg har lyst til er at hvis du er en 14 år gammel jente eller gutt, med somalske foreldre, født og oppvokst i Norge, eller nylig kom til landet, hvis du googler somalske komikere, så vil jeg at du skal se trynet mitt. Og hvis du googler norske komikere, så er det ikke så viktig for meg at du ser trynet mitt. Nei. Fordi da, hvis du trenger norske komikere for å bli inspirert, så er det mange norske komikere der ute. Du kommer til å få treff. Egoet mitt er ikke stort nok til at jeg er sånn, og det første treffet, det må være meg. Men hvis du snevrer inn søket ditt, og du er sånn, men finnes det noen somalere der ute? Da vil jeg veldig gjerne at trynet mitt skal være en av de du ser, og være sånn, ah, hvem er hun her? Eller her gjorde hun det, så at du kan komme deg til startstreken raskere. Ja. I hvert fall håpet mitt da.